mer om de ikke har hulebein på sånn, ja. Ja. Er ja, bare vent på at noen skal drite seg, vet du. Ja. Nei, vent, vi begynner på folk. Kan du lukke meg? Ja. Hva? Hva da? Var det den lille maske jeg skulle ha til dette? Hvem maske var det Jørgen? Du må vaske litt da. Jeg vasket den i sted. Kampen i glasset. Da har du spyttet.